Hei, velkommen til Best Gamer. Jeg vet det er litt teit intro, men det går sikkert bra. Nå skal jeg spille Fortnite med Eskil, Jonas og Darkhard Gamer som heter Hendrik. Ja. Vi kommer førsteplass. For når jeg spilte alene, så kom de på førsteplass. Så jeg ble litt sur. Så. Drop top, smoking no cooking the hot box. Cooking, fucking on your bitch, yeah. Nei. Granat på oss. Ja. Jeg må komme forbi den her. Nei, ikke dø! Hallo, Henrik. Jeg er i rommet ved siden av. Ikke vel. Han står her. Ikke dø. Å, der, ja. Han står rett der. Hen er denne motherfuckeren. Han skal daue, bryten. Han er død. Dø for faen, der, ja. Jeg reviver Eskil, og jeg drepte han fyren. Ja, bra. Bare hyggelig, Eskil. Jeg så en kiste etter hans der, men nå husker jeg ikke hvor den kista var, da. Der var den. Rett foran trynet mitt. Ja, du trenger healing. Du får healing der, du. Jeg tar det. 73 liv. Jeg håper ikke kommer sniper, da. Nei, Jonas! Nei! Ah, ja, da er jeg med hjelpen. Nei. Ikke samtidig. Ja. Ja. Bazooka-kuler. Si ifra hvis dere får tak i en RPG eller noe. Jeg er borte. Ja, jeg er fortsatt her, jeg. Det er en inne i det tårnet til, rett foran meg, jeg er borte. Det er en i tårnet borte med meg. Jeg har ikke livestream nå, Eskil. Jeg har bare videoer den der, Eskil. Er det den du mente? Jeg? Nei, Eskil. Nei, ikke Eskil. Å, herregud. Og Jonas var det. Sorry, men det var feil. Jeg blander navnet. Det er en borte med meg her. Jeg så Eskil navn der, synes jeg. Derfor jeg sa det. Jeg vet Jonas. Dessverre. Jeg har ingen flere kule på maskingværa min, nesten. Jeg tok den utrolig gode delen. Pushes. Der er han, ja. Nei, han er nede. Jeg tok den ned, han er ene ned, ene ned. Åh, jeg ble nesten død. Ene ned. Nei, hvor klarte jeg? Hvordan? Hæ? Jeg var bak til det. Ingen er bak til det. Jeg var forresten jeg bak til det. Ja, jeg tar det. Og sniper, da. Du har et godt stykke å løpe. Ja, jeg tok en skala ned, men han sikkert revivet. Åh, jeg tenker ammo. Jeg kan gjøre sånn her, du. Nå må jeg fortsatt bak tre. Jeg kan snike meg litt nærmere. Jeg trenger ikke de der. Jeg dropper det her. Jeg trenger det ikke. Oi, det er vi da. Bak meg også, ja. Skjold. Jeg er ute for ammo.